da er fortsatt på når du vil ha den. Så slås den av her, så jeg glemte å slå den på etter pause. Men nå er mer lyd, tror jeg. Ja. Ok, bare en liten oppsummering av dette caset her, vedrørende dette med USA-skatt. Altså, vi kan si det sånn at når vi beregner USA-skatt, sånn, så måten vi gjør det på, beregner regnskapsmessig verdi, skattemessig verdi, midlertidig forskjell, MF og USA-skatt. Og når det gjelder investeringseiendommer, sant? Ja, da tar vi for oss eiendommer, IB. Per IB så var skattemessig verdi, vi forutsetter nå at bokført verdi er lik skattemessig verdi, er lik egentlig regnskapsmessig verdi før merverdien. Da var den 4000, men så fant vi en merverdi der i forbindelse med oppkjøpet på 2700, som gjorde at den ble 6700. Og vi fikk en merverdi på 2700, en midlertidig forskjell mener jeg, på 2700 og en USA-skatt på 756. Ett år senere, per UB, så har det skjedd en del kjøp og sånn. Skattemessig verdi blir 4300. Da er vår regnskapsmessig verdi, som vi hadde her en plass, skal vi se. Den har da endret seg opp til regnskapsmessig verdi, 69,50. Den kan da beregnes som den regnskapsmessig bokførte verdien her, 43.00, pluss den økningen på 2.700 som vi hadde med verdien per første. Men så har vi jo avskrevet 50 av den, slik at i sum så blir da regnskapsmessig verdi, kan vi tenke oss, 43.00 pluss netto med verdi per IB minus årets avskriving på 50. Og det gjør at vi får en midlertidig forskjell her på 26.50. Og utsatt skatt er da redusert til 742. Hvis vi nå tenker oss føringen her i debit og kredit da, i forhold til det du spurte om, liksom hvordan det her egentlig var i motpost og sånn, så er jo tilfellet da at vi i balansen så starter vi her med en utsatt skatt på 756. Den skal ned i 742 per i løpet av året, det vil si den skal ned med 14, det debiteres der med 14, og endring USA skatt i resultatregnskapet krediteres med 14. Og dermed så ser du at den reduserte skattekostnaden, altså den kredit som reduserer skattekostnaden, har sin motpost i form av at USA skattet gjeld i balansen reduseres. Sant? Når en gjeld reduseres, så reduseres også kostnaden. Når en gjeld reduseres, så reduseres også kostnaden. Så det er føringen. For øvrig, så tror jeg summen stemte. Ja. Og dette, det vi gjorde nå på oppgave 3, det var typisk sånn direkte oppsett, for det var så enkelt å kunne resonere seg fram til balansestørrelsen gjennom en såkalt direkte oppsett. Og som jeg sagt dere før, vanligvis stille eksamen, hvis det er sånn at dere skal sette opp resultatregnskap på balanse, så er det vanligvis såpass få moment å ta hensyn til. Her var det jo kun tre moment: merverdibygg, utsatt skattbygg og avskrivning goodwill. Så er det såpass få moment at det går an å sette opp gjennom direkte metode. Men i praksis, hvis man har mange moment, så vil man jo måtte føre gjennom en debitkredit, altså bokføre på en ordinær måte. Den innleveringsoppgave nummer 4 som dere skal ha til onsdag om 14 dager, det vil si 12-13-14, blir det vel? 15. blir det. 15. Søndag var 12-13. 15. oktober. Der skal dere kun sette opp merverdianalyse og resultatfordeling, for det er så mange moment at de forventer ikke at dere skal sette opp komplett resultat og balanse. Men det skal dere få hos meg på debit-kreditform, og da er det jo mange linjer bortover. Bare som et eksempel. Men ellers forventes ikke det. Det blir ikke spørsmål om det. T
til den oppgaven så er det innmari mange moment. Og egentlig, det jeg skal gjennomgå nå er ganske relevant i forhold til å takle de momentene på korrekt måte. For det vi skal gå hjem nå, det er to eksempel. Konkrete eksempel. Vi begynte på det ene sist gang, men vi skal starte fra begynnelsen, så tar vi de to eksemplene på side 19 og 20. De to eksemplene. Det ene eksempelet gikk ut på følgende. Det var det vi tok sist gang. Vi tar det først. Det er selskap, et konsern, mor og datter. Og det som skjer her, det er da følgende. At vi har en gevinst, men den skjer i to moment. Eller først da, så har vi det som finner sted, som dere kanskje kjenner igjen da, det er jo at vi har konsern, konstellasjon, med mor og datter. Det som skjer er at mor kjøper en vare for 25 fra en leverandør utenfor konsernet, selger den videre til datter for 30, som selger den ut til en gevinst på 35. Når alt det her har skjedd ferdig, så er det vel ganske lett å skjønne at konsernet totalt har hatt en gevinst på 10. For det går 35 ut her, og 35 inn her, og 25 ut der. Men så står det i oppgaven her at du har de tre transaksjonene. Hvis transaksjon 2 og 3 finner sted i samme periode, så er det jo i grunn ikke noe problem her. Rent resultatmessig. Fordi at konsernet har jo da i perioden tjent 25. Men det er likevel en liten korreksjon, som ikke har resultateffekt, men rent sånn fornuftmessig. For hva har egentlig på en måte omsetningen til konsernet nå egentlig vært? Hvor mye har omsetningen til konsernet vært? Omsetningen har vært 35. Det er 35 som kommer inn som inntekt her, i form av en vare som går ut, for å si det sånn. Og her, de har hatt en varekjøp på varekostnad på 25 på det kjøpet. På det salget, mener jeg. På det salget. Ok, slik at hvis vi nå har inntekt her og varekost her, så vet vi at konsernet bør, egentlig det korrekte for konsernet, må være å ha en inntekt på 35 og en kostnad, varekostnad på 25, det vil si en bruttofortjeneste, som dere er veldig vant med å kalle det, ikke? På 10. Hva står i morselskapet, og hva står i datterselskapet, da? Og i sumbalansen? Hvis vi nå ser kun på mor, stoppe her, altså gi blaffen i datter, sett kryss over datter, så ser vi at mor, isolert sett, har en omsetning på 3, og en varekostnad på 25, og en bruttofortjeneste på 5. Hvis vi nå kutter ut mor, ser hva som skjer i datteren, så har de kjøpt en vare for 30, solgt for 35. Dette er selskapsregnskapet til datteren. Der står det altså 35 og 30. Summerer vi det som nå står i selskapsregnskapet, så står det der til sammen en omsetning på 65, en varekost på 55 og en fortjeneste på 10. Men, så dette er sumregnskapet, men det er ikke det vi ønsker. Vi ønsker at det skal stå det som bare går ut av veggene her. Og det er 35 og 25. Og hvordan får du se redusert 65 til 35? Og trekke fra 30. Og hvordan får du redusert 55 til 25? Og trekke fra 30. Så både varekostnad og omsetning må reduseres med 30. Det er også en eliminering, men det har ingen resultateffekt. Så derfor ser vi at det som skjer her, korreksjon
av summeringskapet, korreksjon i konsernregnskapet, det blir salgsinntekten ned med 30 og varekostnaden ned med 30. Ellers alt korrekt, konsernregnskapet viser et resultat på 10, skatt 7,2, som da må fordeles på minoritet og majoritet etter skatt. Også vis deg borte med en sånn resultatfordeling, sånn som dere. Den er noen resultatfordelingsoppstillingen vår, vil jo se sånn ut da. Her borte. Men det stemmer jo på en prikk med det som står. Dette her er Oddbjørns løsning, og så har vi på en måte satt det her inn i vårt system da, med sånn resultatfordeling. Men så er ikke livet alltid så enkelt, for plutselig så har vi nummer to. Det skal forutsette, det er BDA, skal forutsette at transaksjon 2 finner sted i periode 1, og, transaksjon 1 er jo da kjøpe her, transaksjon 2 er salget fra mor til datter, transaksjon 3 er datters salg ut av konsernet. Nå forutsetter vi at det salget her, fra mor til datter, finner sted i periode 2, nei, 1, mens transaksjonen den her, og den første transaksjonen har skjedd på forhånd da. Det spiller jo egentlig ingen rolle når den er skjedd. Sant? Men vi forutsetter at den er skjedd i periode 1 den også, og så har de solgt den her videre i periode 1. Hvis vi nå gir bluffen i det som skjer i mor da, hvor mye har, eller i datter etterpå, hvor mye har, hvis dette her både kjøpet og salget finner sted i periode 1, hvor mye har mora tjent i sitt selskapsregnskap på det selskapet, på det salget? 5, ja. Hvor mye har konsernet tjent? 0. Så det er der vi har et problem. I perioden etterpå da, i blaffen det som har skjedd på forhånd, de har altså, har en vare, periode 2 da, som skjer følgende, de har en vare som ligger på lager til 30, så selger de henne videre ut av konsernet til 35. Hvor mye står det at datter har tjent i selskapsregnskapet? 5. Hvor mye har konsernet tjent? 10. Ja. Sant? Poenget, det er fordelingen her. Selskapsregnskapet vil vise en gevinst på 5 i periode 1, en gevinst på 5 i periode 2. Konsernet har tjent 0 i periode 1 og 10 i periode 2. Sørre, nå bare tenke litt om. Vi kan godt ta det samme her. Hva skjer egentlig her da? Hva blir det korrekte? Men da må vi være inn i periodene her, ja. I periode 1 og 2. Hva skjer i periode 1? Vi sa nettopp at det vi ønsker i periode 1, det er at konsernet skal ha en gevinst på 0. Hva er det ene som har skjedd i konsernet? Det er at konsernet har kjøpt en vare til 25. Det er en som har skjedd på konsernet, har kjøpt en vare til 25. Hva står det bokført i selskapsregnskapet til mor? Jo, de mener at de har kjøpt en vare til 30 og solgt den for 25 og hatt en gevinst på 5. Datter har ingen salg, ingen varekostnad, men de har en vare som ligger på varelager til 35. De har et varelager på 35. Nei, unnskyld, 30. Kjøpte 30, mener jeg, til 30. Men for konsernet så er jo det egentlig bare kjøpt til 25. Det varelageret er jo bare kjøpt til 25. Hva har konsernet hatt av inntekter? Egentlig null. Altså sumregnskapet her viser jo da egentlig 30 og 25. Men egentlig så har jo konsernet verket hatt salg eller varekostnad. Så det gjør at vi må trekke fra her 30 og minus 25 her.
altså det er en slik at det blir null. Poenget er jo det at i sum så reduseres resultatet med 5, slik at vi får 0 som er korrekte, men som også da reduserer varelagret som var bokført til 30 med 0. Med 5, slik at vi kommer ned i 25. Det her vises egentlig greit på den oppstillingen her. Altså, vi må korrigere resultatet her med 5. Vi må øke resultatet her med... Ja, i periode 2 har ikke tatt den da. Det burde... Hva sa du? Ja, og den ligger også til 25. For det at du har korrigert gevinsten med 5, du har trekt ut den gevinsten med 5, og motposten er, som det står her nede, at varelager også går ned med 5. Det er litt dårlig trykk akkurat på den linja der. Ser du det? Det skyldes vår eminente scanner. Ser du det? Det står minus 5 der. Vi skal ta bokføringen etterpå. Vi prøver nå bare å forklare. Dette er periode 1. Vi må redusere salgsinntektene med 30, varesalget med 25, for det har ikke funnet sted noe i hele tatt for konsernet. Det gjør at gevinsten reduseres med 5. Motposten er at varelagret også må reduseres med 5, for det er varelagret som står bokført i regnskapet til datter på 30, det er 5 høyere enn det som er korrekt varelagerverdi for konsernet inn i veggen her på 25. Men jeg kan også vise det her for hva skjer da i periode 2. Inntekt, varekost. Da vi, hva vil stå bokført i periode 2? Jo, det som står bokført i periode 2, det er at, eller hva ønsker vi? Hva er effekten i periode 2? Hva ønsker vi skal oppnås i periode 2? Jo, et varesalg på 35, og en varekostnad på 25, ja, og en bruttofortjeneste på 10. Og da står det her egentlig nå en varelager. Varelageret som da står i regnskapet til datter. Der står det jo egentlig, ja, spørs hvordan vi gjør det her da. Men der står det jo egentlig bokført da, UB varelagerverdi er 0 da. Men det var jo, ja, glem det, for den er jo solgt. Men vi skal se, vi kommer tilbake til det når vi resonerer her. Hva står bokført i regnskapet til mor i periode 2? Ingenting, sant? For de har jo hverken hatt salg. For det skjedde jo i periode 1, sant? De er nå ferdig. De har gjort unna alt av transaksjoner i periode 1. Hva skjer i regnskapet til datter i periode 2? Helt korrekt. Inntekt på 35 og kostnad på... 30, sant? Ja, men vi skal jo ned dit. Korreksjonen her da. Summen blir 35 og 30. Korreksjonen for å få 35 til å bli 35. Men, ja, riktig. Og hvorfor det? Jo, for at vi hadde en balanse, inngående balanse, hvor det står i varelager, står det 30 for den. Men gjennom korreksjonen i fjor, så kjørte vi den ned til 25, slik at varekostnaden blir 25, ikke 30. Det framkommer jeg kanskje minst like bra på denne oppstillingen her nede. For det som skjedde, er jo at vi i fjor da korrigerte ned varelagret med 5, og det gjør at vi nå, når vi, den solgte varen har for konsernet en varekost dermed ikke på 30 som står som varelager i datters regnskap, men på 25 fordi vi hadde nedskrevet i fjor. Og nå får vi igjen fordi at vi nedskrev varelagret i fjor, så får vi også en varekost i perioden nå som er 5 lavere.
for at vi nedskrev i konsernregnskapet varekosten på lagret vårt, eller verdien på varelagret med 5, så selv, nemlig til 25, så er også varekosten på det vi nå selger 25. Her, jeg tror kanskje det her kommer bedre fram på en måte som vist her. For hvis du ser her nå, så er resultatet i M i periode 1 da, så er resultatet i det bokførte resultatet 3,6, for du har en gevinst på 5 som er bokført etter skatt 1,3,6. Men så trekker vi fra intern salg på 30 og intern varekost på 25. Det gjør at vi i sum plusser på 5, og så får vi resultateffekten av det, så får vi egentlig et resultat på 0. Altså gjennom vår korreksjon av det interne salget her, der, så har det resultat for skatt på 5 blitt 0, og konsernresultatet i år 1 har blitt 0. I år 2 så er jo bokført gevinst i datterselskapet 3,6, altså etter skatt da, for de hadde jo en gevinst da bokført på 5 i det salget her. Men den det holder ikke. Vi må også da, nå kan vi inntektsføre gevinsten vi holdt tilbake i periode 1. Da kan vi plusse på den 5 etter skatt 3,6, og det gjør at resultatet i periode 2 blir 10, eller 7,2. Det blir 10 minus 2,8 i skatt er lik 7,2, som da fordeles som vist her på majoritet og minoritet. Hvordan dette gjøres rent altså, jeg tror det viktigste her, det er på en måte å skjønne at man må tenke sånn, og så gir dette seg egentlig automatisk i dette resultatfordelingsskjemaet. Vi må tenke på her at vi må korrigere, redusere salget og redusere varekostnaden, så gir dette her seg selv her. Her må vi huske på at vi har nå kan inntektsføre den gevinsten som vi holdt tilbake fra periode 1, som var fortsatt intern i periode 1. Den er nå frigitt, og da kan vi plusse på den. Så jeg mener jo at det der nå resultatfordelingsskjemaet vårt, som vi har vist her, håndterer dette på en ganske grei måte. Og vi får fram det samme som er her oppe. 0, 7,5, altså sum 7,5. Her også 0 og 7,5 der borte for konsernet. Jeg skal ta et litt annet eksempel, litt likt, men også litt forskjellig. Der er snakk om salg av et varig driftsmiddel. Ja, vi får ta og holde figuren her, i hvert fall sånn noenlunde. Det som skjer her, det er at her har vi mor og datter. Men her er datter bare 60% eid, men det kommer vi tilbake til. Ja, 60% eid, ja. Vi har minoritet her også. Det som skjer er at mor har en maskin som er kjøpt. Det kan være kjøpt for et eller annet beløp, i hvert fall på bokføringstidspunktet, så har den en netto bokføring på 120. Den kan for eksempel i sin tid være kjøpt for ja, nei, det trenger vi ikke tenke på. I hvert fall bokføringsverdi 120, og så selger den maskinen til det for 150. For 150. Og så brukes den i nær avskrivning, og bokføringsverdi hos M er 120. Gjenværende levetid er 3 år. Jeg synes vi skal gjøre dette alt for komplisert.
Hvilken gevinst hvis vi nå ser morsregnskap og desregnskap? Ikke tenk på debet og kredit nå, bare prøv å tenke på liksom, hva blir det korrekte? Har vi noen gevinst her? Nei, det er helt korrekt. I konsernet er gevinsten null. Men hva står bokført i selskapsregnskapet til mor og datter? Ja. Ja, på 30, ja. Sant, de har bokført det. Sumregnskapet viser en gevinst på 30. Den gevinsten må vi for å få null, som det er korrekte, tilbakeføre. Da vet vi det. Hva er avskrivningen i... Ble den solgt i slutten, eller 31. solgt, ja, i år 1. Ok, da skjer ikke noe mer i år 1, egentlig. Nei. Men i år 2. Hvor mye avskrives den maskinen i... Hvor finner vi avskrivningen henne da? Hos datter, ja, som har kjøpt henne, 150, delt på 3 år. Der står det en avskrivning i datter på 50. Hva er korrekt avskrivning for konsernet? Ja. Ja, av 40. 40 av 120, de skulle bare avskrive resterende over 3 år. Så korrekte for konsernet var 40. Altså, jeg kan godt få vise det her nå, for at du kan si, hvis vi tenker oss nå den maskinen, jeg tror jeg viser det her nede egentlig da. Ja. Her ser du, altså hvis du ser nå, i selskapsregnskap, det står jo egentlig her, da slipper jeg ta på tavla. I selskapsregnskapet til det nå, så står jo, så er det jo en avskrivning på 50 året, og der står bokført verdi ved kjøpet 150. 100 etter ett år, 50, og så etter 3 år så er det 0, for det er avskrivning med 50 året. Det står i selskapsregnskapet til det. Det korrekte for konsernet, det vil jo bare være at den der maskinen levde som før, med 120, og så avskrives ytterligere med 80, 40 og 0. Da ser vi at vi har en korreksjon, altså på en måte vi ser at ved kjøpstidspunktet så står den maskinen bokført til en bokført verdi på 150 som er i selskapsregnskapet til det, men det er 30 høyere enn hva som er korrekt for konsernet. Men så avskriver den der nå feilen der nå. Så ved utgangen av år 4 så er jo begge i 0. Uansett både i datter og konsern, eller i datter, ja, og konsern. Så da gjennom avskrivningen etterpå, så er de på en måte differansen blir borte. Men det her gjør at i avskrivning, at i år 2, 3 og 4, så må vi korrigere avskrivningen som er gjort i mors datterselskapets selskapsregnskap med 50, med 10 til 40 hvert av årene. Og hvis vi nå bruker den der nå berømmelige resultatfordelingsmodellen vår, så blir korreksjonen, vi kan gå opp litt her da nå, så vi bare skal se på den. Det ble for mye, ja. Men 200, ikke sant? Ja, så ser vi her at ja, nå står jo også årsresultatet i M og D oppgitt da.
det står oppgitt lenger oppe, at årsresultatet i mor var 200, og i datter 100, fordeles jo med 200-0 og 60-40 på resultatførskatt. Men så må vi altså tilbakeføre den gevinsten. Tilbakeføre den gevinsten, for det er en intern gevinst som ikke gjelder konsernet. Den må da trekkes ut. Den gevinsten har funnet sted i mor. Den er i mors regnskap, har ingenting i minoriteten å gjøre, og vi må gjøre den korreksjonen her. Og så har vi skatteeffekten av den forrige, ja, på en måte der. Det er i år 1, altså gevinst, eller år 1, ja, i gevinståret, salgsåret. I år 2 så står det også at resultatet er år 3 og 4, så er resultatet den samme. Men da må vi hensyn ta at avskrivning på 50 i D er på 40 for konsernet. Så da må vi plusse på resultatet, for det ligger en for høy avskrivning i selskapsregnskapet til datter, basert på 150 i stedet for 120, og derfor gjør vi at vi kan plusse på resultatet med de 10. Så det, egentlig det som skjer er jo bare en tidsforskyving, for at du kan si når maskinen er ferdig avskrivet og null i balansen, så er jo konsern og datterselskap helt lik. Det står null alle plasser, overalt. Men poenget er jo at det er tidsforskyvinga ved at vi reduserer gevinsten i år 1, altså reduserer resultatet med gevinst for å tilbakeføre gevinsten i år 1, men så får vi tilbake i form av lavere avskrivninger de tre neste årene. Så ved utgangen av året så er jo alltid null, nær sagt, både balansført verdi og forskjell mellom sumregnskap og konsernregnskap, eller selskapsregnskap og konsernregnskap. Trenger ikke å korrigeres etter år 4. Ja, er det spørsmål til... noe av det her. Mens jeg husker også. Ja, vi skal jobbe det inn etter hvert da. Det er jo... så det innmari ofte at de finner stor nytte av å sette opp den figuren der da, for å se visuelt hvor ting skjer og hvordan det skjer. Og sånn som her så ser du jo, du vet jo det at ok, i første året da, så har jo, altså, jeg tenker på fortegn og rekkefølge og sånn. Det viktige er jo på en måte å skjønne hvilke vei du skal korrigere, og så det andre er jo å vite hvor det skjer. Skjer det i mor, så er det kun effekt på majoritet. Skjer det i datter, så er det fordeling på dem to. Altså datter og minoritet og majoritet. Og så er det jo på en måte å se litt på når og hvordan ting skjer. Her er ikke noe salg ut. Så ser du at du ser jo fort at i år 1, i salgsåret, så har mor bokført en gevinst på 30. Men den gevinsten er jo null for konsernet, for at det eneste som skjedde i konsernet er at den maskinen har vært inne der, og det har den alltid vært. Så det er ikke skjedd noe realisasjon for konsernet. Det er ikke skjedd noe salg av maskin for konsernet. Men effekten av... så det er det ene, da må på en måte redusere den, og da vet du at det resultatet i mor, som er på 200 her, det må reduseres med 30, og skatteeffekten av 30, altså ca. 23 da, eller 22. Det er rett og slett 22 for godt, for at det er sett fra konsernet så sted. Vi kan ikke, den gevinsten her skal ikke være med. Året etterpå da, så vet vi at avskrivningen som nå finner sted i D, den er på 50, altså 150 er på 3. Men det som er korrekt for konsernet, det er 120 delt på 3, eller 40. Og da vet vi at den avskrivningen som man opererer med i selskapsregnskapet her til D, den er 10 for høy i forhold til sett fra konsernets ståsted. Det er jo litt sånn her også med øving og sånn, og det
nå får dere noe skikkelig å bryne dere på i den innledningsgangen nummer 4. For der er vel snakk om en 6-7-8 moment eller noe sånt. Og det er derfor da blir det for mye for dere å sette opp en resultat- og balanse konsernregnskap. Da blir det, holder det bare at dere skal sette opp resultatfordelingen, hva resultatet blir. Ja, egentlig så burde man kanskje tenke på en oppgave dere, man får jo der opp. Hva var det dere fikk oppgitt da? Ja, det var 100% dere fikk oppgitt. Det er det beste da. Da vet jeg i hvert fall at du har gjort alle korreksjonene rett på 100%. For det er faktisk en av fordelingene der mellom majoritet og minoritet som også er vanskelig da. Men det ser ikke på i helt tatt. Bare. Men det kan være greit på en måte å vite at dere skal komme fram til 27,94. Eller noe sånt, det står oppgitt. 28,74 eller hva da? Ja, 28,74 i 100% kolonna. Men det er en vanskelig oppgave altså. Den er så vanskelig får det ikke, sannsynligvis ikke, men det var noe gitt i 2006 eller noe sånt, men det var litt mange momenter. Skal vi også bruke den til noen andre ting, den oppgaven? Det er 14 dager til neste gang, og det gjør også at de har satt oppgave 7 til neste gang. Og den er litt viktig at dere også ser på, men dere trenger kun å se på A og B, oppgave 7, og så skal vi bruke den oppgaven til å se hva som skjer i året etter overtagelse. Hvordan effekten her, vi har sett litt på effekten i senere år, men vi skal se litt på det og så videre. Så skal vi jo jobbe en god del også med flere konsernoppgaver etter hvert da. Det er jo satt av en del tid på slutt av kurset til drilling eller gjennomgang i samskapet. Ja. Ikke den mandagen, ikke uke 42, for jeg kommer igjen fra en reise på søndagskvelden. Så derfor blir det ikke noe av den uke 42, nei. Vi får se, men jeg skal prøve å ta inn en ekstra, kanskje i 43 eller 44, vi får se. Og da tror jeg vi prøver å ta en rett og slett på en sånn drilleforelesning, for vi repeterer ting og får inn ting. Ja. Hva sa du? Ja, men alle oppgavene som dere får her nå er eksamensoppgaver. Den oppgave 7 er også en ganske fersk eksamensoppgave. Ja, jeg bare tenkte at da ser du på hva det blir. Ja. Ja. Jo da, vi skal gjøre det. Vi skal sette sammen. Altså, de siste gangene så blir det bare eksamensoppgaver. Og oppgave gjennomgang av det. Men det kan godt hende vi også kan kjøre en ekstra gang på det, for å si det sånn. Men vi er i grunnen hele tiden her på eksamensoppgavenivå og innhold, da, for å si det sånn. Ja, vi skal gjøre det to siste ganger, så står det jo to hele sett da. Yes, takk for i dag.